Ja, det er første gangen jeg her, for jeg kjente veldig for, nei, nå må jeg komme meg på et stevne, og jeg vil komme på et stevne hvor ikke de bare driver og forkynner det som jeg kaller selfie-evangeliet. Hvor man holder på med seg selv, og at Jesus døde for at vi skulle føle oss så fantastiske. Så da kikket jeg gjennom stevneguiden, og da så jeg noe som heter Nytt livs lys. Og så gikk jeg inn på nettet, og der var det lagt ut forkynnelse fra i fjor. Og da tok jeg en liten stikkprøve der og tenkte, amen, de forkynner Guds ord i den hellige ånd. Jeg stiller opp, og det er jeg kjempeglad for, blitt veldig oppbygget av å være her. Jeg skal prøve da. Intensjonen er å fatte meg korthet, hva det blir. Men jeg skal fortelle litt om min egen vei til Jesus. Det er jo sånn, vi vet det godt, at Gud vil at alle mennesker skal bli frelst. Det er vi minnet om før i dag, og det gjelder selvfølgelig geografisk. Det gjelder også hva slags mennesker som blir frelst. Og nå har vi hørt masse vitnesbyrd, og jeg har selv truffet veldig mange mennesker som har opplevd veldig vonde ting i sin oppvekst, og som har med masse problemer, og som er blitt løst, satt fri av Jesus. Halleluja. Jeg hører ikke med til de. Jeg hører rett og slett med til den såkalte vellykkede delen av befolkningen. I og med at jeg var veldig flink på skolen. Jeg studerte medisin. Jeg spesialiserte meg i psykiatri. Jeg gifta meg med en, etter hvert med en veldig kjent professor i sånn datamatematikk. Jeg fikk to flinke og snille barn i det hele tatt. Veldig bra. Men min familie var ikke kristne, de var ikke anti, men de var ikke kristne. Men jeg hadde en skolevenninne som tok meg med i en kristen ungdomsforening da jeg var sånn 15-16 år. Og akkurat da hadde jeg våknet litt intellektuelt og tenkte at, og drev å sjekke ut ting. Så jeg tenkte, jeg sjekker ut dette med kristendommen også. Og da fikk jeg høre evangeliet, takk og lov. Jeg begynte til og med å lese i det nye testamentet. Men så kom det sånne tanker. Hvordan kan jeg vite at dette er sant? Det hørtes jo bra ut i og for seg, men hvordan kan jeg vite det? Jeg skjønte noe som jeg fortsatt har skjønt og vet er sant. Det går ikke an å finne ut det med sin fornuft, uansett hvor gløgg man er, eller jeg holdt på å si nesten tvert imot, ja. Men da sa jeg til disse lederne, men hva skal jeg bruke da for å finne ut om dette er sant? Altså, hvilket erkjennelsesmiddel for å bruke et fint ord. Og da sa de at jeg måtte tro. Ja, men hva var det for noe, liksom? Altså, når man er 16-17 år, så synes man jo at man vet alt og skjønner alt og har greie på det som er. Så jeg konkluderte bare med at nei, dette her var ønskedrømmer, og det var folk som stakk hodet i sanden, og liksom, jeg tror, og det passer meg å tro, og sånn. Så da meldte jeg meg ut. Da var jeg såkalt agnostiker, altså jeg bare mente at det går dessverre ikke, kunne vært kjekt å vite om Gud fantes, men det går det dessverre ikke an å finne ut. Ja, og så studerte jeg, jeg gifta meg, jeg hadde et bra liv, jeg jobbet som psykiater. I studietiden så ble vi delt inn i sånne arbeidslag på 6 stykker. 3 av de 6 som jeg kom sammen med, de var kristne. Veldig. Ja, så vi hadde diskusjoner gående da, stadig vekk. De var veldig hyggelige, vi ble veldig gode venner. Og jeg kunne ikke skjønne hvorfor ikke de skjønte med min greie da. Og de kunne jo ikke skjønne hvorfor ikke jeg kunne skjønne deres greie. Men ettersom årene gikk, så bare, jeg bare skjønte at, nei, dette her er bare illusjoner. Det er noe for litt nervøse mennesker og folk som har det problemet. Og det er jo veldig fint for dem. Ja, det er klart det er fint for folk som har det vondt og vanskelig å kunne ha noe å trøste seg med. Og tenkte liksom på troen som en sånn sutteklut da, som man kunne, sånn, i vonde stunder. Og det var jeg lenge. Sånn at jeg ble overbevist ateist, rett og slett. Jeg ble ikke noen sånn kristendomsforfølger, men jeg mener, ok, altså, de får holde på med det. Men jeg er ikke der. Jeg visste jo om den fysiske dimensjon. Jeg hadde jo tross alt studert medisin. Mens vi drev og kikket i mikroskopet i sin tid, så hvordan de forskjellige organene var bygget opp, så det er jo helt fantastisk, og jeg var jo enig med mine kristne venner om at det er jo fantastisk, og da sa de, nå må du da skjønne at det er noe mer.
Men jeg bare sa, altså jeg er overbevist om det, en dag vil vitenskapen forklare alt det der, så det ikke noe å pese mer I med. Men så gikk årene da, og jeg ble bare, og jeg hadde et rimelig bra liv. Jeg mener altså, ingenting fullkomment I verden, men jeg mener det fungerte. Interessant jobb, god økonomi, og det fungerte både her og der, og ja. Inntil jeg ble 40 år. Det fungerte etterpå der også, var da det begynte å fungere, for alvor. Da fikk jeg, altså, jeg visste om den fysiske dimensjonen, jeg visste om den psykologiske dimensjonen, den sjelerige psykiske. Jeg har studiet I Bibelen, så jeg har jo sjekket hva ordet for sjel på gresk, og det syke. Og da vet vi, altså, og det jo det ordet som brukes I psykologi og psykiatri. Jeg kostet på meg en kort vits, eller vits, det bare noe som jeg opplevde. Det var en pasient som kom til meg, da skulle til psykiater, og så sa hun det. Ja, det all right det. Jeg har vært hos psykopat før, jeg sa hun. Psyko altså, ja. Altså, det mye som psyko. Ja. Så hadde jeg en natt, jeg har ikke tid til å gå I detalj, men jeg fikk en natt en veldig spesiell drøm, en overnaturlig drøm. Altså, jeg visste jo da om det fysiske og det psykologiske, men jeg visste ikke at det fantes en åndelig dimensjon I tilværelsen. Altså, det var bare, jeg ante ikke noe om det. Jeg var sikker på at det var ikke noe mer enn det fysiske og det psykiske. Så fikk jeg en drøm, en intens, nesten marerittlignende drøm. Og jeg våknet, og jeg kjente nesten som at jeg var blitt helt sånn åpen. Det hadde ikke noe med kristendommen å gjøre. Det var en såkalt parapsykologisk drøm. Jeg fikk medoppleve og vite om en venninnes akutte lidelse og sykdom. Jeg lå medopplevet hennes lidelse mange mil unna. Og ikke bare at jeg ikke hadde visst om det, men jeg hadde fått vite at alt stod bra til med henne. Og jeg skjønte at det var noe et eller annet med den drømmen, og så fikk jeg ringt til mannen hennes og spurt, jeg sa ikke hva jeg hadde drømt, hvordan står det til med Åse? Og så sa han, hun har hatt den verste og vondeste natt I hele sitt liv. Og så begynte han å beskrive hennes lidelser, og da begynte tennene å skrangle I munnen på meg, for jeg hadde ligget og medopplevet alt sammen, mange mil unna. Da skjønte jeg at det en overnaturlig dimensjon I tilværelsen. Rett og slett. Og til å begynne med tennene skranglet I munnen på meg, men når jeg hadde skranglet fra meg da, så ble jeg veldig nysgjerrig, for jeg av det nysgjerrige slaget, kan man si. Ikke sånn på sladder og ditt og datt, men jeg mener hvordan I ting forholder seg. Men jeg tenkte jo ikke på Gud og kristendommen. Da begynte jeg å lese alt om parapsykologi. Jeg bare raidet bibliotekene. Jeg oppsøkte folk som jeg visste hadde sånne snåle interesser, og lånte bøker, leste og leste. Gikk over til å lese om spiritisme, Østens religioner, alt sånt som hadde. Og New Age, akkurat da var familien noen uker I California. Og det var akkurat når New Age-bølgen var på det høyeste der borte. Jeg kom hjem med en kofferten proppfull av New Age-litteratur, og jeg leste og leste. Jeg leste om spiritisme, om antroposofi, og ja, alt som slutter på gnosis og sofi, og alt sånt leste jeg. Og jeg synes det var veldig interessant. Jeg fikk en veldig bekreftelse på den overnaturlige virkelighet. Men ingenting av dette her appellerte egentlig til meg. Jeg kjente at det jeg egnet meg ikke liksom, inn på noe av det der. Og så tenkte jeg, for fullstendighetens skyld. Nå vet vi at troen kommer av forkynnelsen av Guds ord. Amen! Amen. Ja. Så tenkte jeg, for ordens skyld, så får jeg ta og lese litt I Bibelen da. Jeg skjønte at jeg ikke behøvde å begynne I 1. Mosebok kapittel 1. Jeg hadde jo lest I Bibelen før. Så jeg begynte på Matteus, første kapittel, første vers. Jeg leste det nye testamentet to ganger, unntatt åpenbaringen, for det skjønte jeg at jeg kunne vente med. Nå har jeg lest åpenbaringen mange ganger, ikke fordi at jeg skjønner alt som står der, men jeg leste det nye testamentet to ganger. Da skjedde det som står I Guds ord, at troen kommer av Guds ord. Plutselig, og da fikk jeg nesten sjokk. Ja, men hjelp, jeg tror jo. Jeg tror at Gud finnes. Jeg tror at Jesus Guds sønn. Jeg tror han døde for alle menneskers synder, også mine. Jeg tror han oppstanden. Jeg tror det går an å snakke med han. Da fikk jeg helt, jeg mener, hva? Hjelp!
Men jeg ble jo veldig, altså jeg ga meg ikke over da. Det tok en stund, for jeg ga meg over, det er i hvert fall helt sikkert. For jeg tenkte, jeg skal vel ikke høre med den gjengen der, som drev jeg og tenkte. For at jeg så disse kristne, jeg hadde ikke noe imot det, men jeg bare tenkte, det jo noen sære folk, og de litt nevrotiske, og det alt sånt. Men da begynte jeg å gå i kirken, jeg hadde meldt meg ut av kirken da jeg var 30 år. Da begynte jeg å sitte på bakerste benk. Nå kan vi mene alt mulig om kirken, men i hvert fall så var det stedet ikke an for meg å gå, og sitte på bakerste benk. Men altså, før gudstjenesten var helt slutt, så løp jeg av gårde, så ingen skulle liksom begynne å komme og spørre om hvordan jeg hadde det med Jesus, og litt sånt forskjellig da. Men etter hvert så bare visste jeg, altså jeg hadde lest alt, jeg bare visste, det er Jesus, det er han som er alt, det er Jesus, jeg må, og jeg visste at det var snakk om å bøye seg og ta imot Jesus, jeg visste det, og da bestemte jeg meg for, altså nå vet jo vi at man kan ta imot Jesus overalt, her, hvis du sitter her og ikke har tatt imot Jesus, kan du sitte i benken og ta imot, du kan komme frem og få hjelp til forbønn og sånn, man kan ta imot hjemme på kjøkkenet, man kan ta imot overalt, og jeg bare bestemte meg for at jeg skulle gå i kirken, og når det var nadvær, så skulle jeg gå fram, ta imot syndenes forlatelse, ta imot Jesu legeme og blod, og ta imot Jesus som frelser og herre. Men jeg vet ikke hvor mange ganger jeg gikk i kirken og hadde bestemt meg for det. Jeg fikk ikke bena med meg. Det er en motstander, altså. Det er en som ikke vil at mennesker skal ta imot frelsen, bli løst fra fortapelsen, slippe unna Guds vrede, komme inn i det himmelske samfunnet med Jesus Kristus allerede nå. Jeg gikk så mange ganger, og så... Det var jo også det at det var jo kjente folk der og sånn. Det var en kollega av meg som av og til var sånn kirketjener. Så jeg tenkte, jeg skal ha en Tore se at jeg går fram og bøyer meg aldri, liksom. Sånn er det bare det kjødelige. Men så var det en søndag, ungene mine skulle være med på en konkurranse, de og vennene deres oppe, nå bor jeg i Asker da, så dette her var oppe på Veitvet i Oslo. Og så var det min tur til å kjøre, så da vi rundet Sinsenkryssen, så så jeg at det var en kirke på venstre side da. Nå vet jeg at det var Tonsen kirke, og da bare bestemte jeg meg, og for at det konkurransen skulle begynne klokka 11. Jeg kjører ungen opp der og leverer dem, så drar jeg tilbake. Er det nadvær der, så skal jeg gå fram og bøye meg og ta imot Jesus der med basta. Og så kjørte jeg ungen opp, leverte dem, dro tilbake, så var det nadvær der. Jeg fikk med meg bena mine, ja. Jeg tok imot syndenes forlatelse. Jeg tok imot Jesu legeme og blod, offeret som han har gitt. Og jeg ba Jesus om tilgivelse for mine synder. Og jeg ba Jesus om å bli Herre i mitt liv. Og jeg sa noe som jeg ikke ante rekkevidden av i det hele tatt. For jeg sa, nå gir jeg livet mitt til deg. Jeg mente det. Men jeg ante jo ikke rekkevidden av det, men jeg mente det så langt jeg så det da. Nå fikk ikke jeg noen kjempe. Det er det at vi mennesker er jo så forskjellige, og Jesus er ikke forskjellig. Han er den samme fra evighet og til evighet, og det er han for alle mennesker. Men vi er forskjellige, så det er klart, reaksjonene, de menneskelige reaksjonene på det å få ta imot og bli født på ny og bli et Guds barn, de kan være forskjellige. Så jeg hadde ikke noen sånne kjempeopplevelser, men jeg kjente Guds fred. Jeg kjente Guds fred. Og jeg visste ikke noe om det, at det var ingen som hadde sagt til meg at hvis du blir kristen, så skal liksom alt bli så herlig. Det hadde ikke jeg hørt om i det hele tatt. Jeg var bare ute etter å finne sannheten. Og det står det om i skriften, vet vi. Det er snakk om å ta imot kjærligheten til sannheten. Det er en gave fra Gud. Ta imot kjærligheten til sannheten. Så for meg var det også å komme inn i det som var sant. Og jeg visste jo at jeg kunne få kontakt med Jesus, jeg kunne be til han kunne. Så gikk det, jeg får bare ta det veldig fort her. Jeg hadde veldig lite frimodighet til å vitne. Jeg kunne til nød, ettersom tiden gikk, så til nød kunne jeg si, jeg har begynt å gå i kirken, jeg har begynt å tro på Gud. Til nød kunne jeg si at jeg tror på Kristus. Men den dagen jeg kunne si, jeg har tatt imot Jesus. Jeg tror på Jesus.
Jesus har frelst meg. Jesus er min Herre. Jesus er min frelser. Da kommer jeg inn I et helt nytt stadium I kristenlivet mitt. Og senere, så da fikk, da, jeg har alltid vært en lesehest. Første jobben min som psykiater inne på Ullevål, da var det noen som fortalte om hun som hadde jobbet der før meg. Og hun hadde sagt det, jeg leser ikke romaner lenger, jeg skriver dem selv. Fordi at journalen, altså livet jo 10 ganger sterkere enn romaner som mennesker greier å klekke ut altså, og finne på. Så jeg hadde jo sluttet å lese romaner for lenge siden, men da jeg var blitt frelst så sluttet jeg å lese fag også faktisk. Jeg bare en eneste ting jeg ville lese, og det var Guds ord, og det har jeg drevet med siden. Ja. Amen. Guds ord. Så, men jeg skjønte jo at jeg ikke behøvde å, det tok lang tid, det tok 4 år før jeg begynte å lese det gamle testamentet. Og så en første nyttårsdag, da hadde jo jeg vært sent oppe, var litt trøtt. Så satt jeg og leste på formiddagen, i Moseboken, satt og leste det gamle testamentet. Så ble jeg søvnig, tok et kvarter på sofaen. Hva skjedde da? Da fikk jeg åpenbaring om dåpen. Og jeg, ikke bare at jeg så at det sånn det men at det jeg skulle få døpe meg, det var fantastisk. Senere så tenkte jeg, ja, men det ikke sånn at vi bare ligger på sofaen og får åpenbaringer, for det Guds ord, så det Guds ord det dreier seg om. Men da begynte jeg å tenke, hva leste jeg I det gamle testamentet før jeg gikk og la meg på sofaen? Gjett! Jeg leste om israelittene som gikk gjennom Røde Havet. Amen! Det dåpen! Da hadde jeg så vidt vært innom en misforståelse, en pinsemenighet faktisk, tidligere en gang. Det var en som var avertert som jeg trodde jeg hadde hørt en kassett av, men det viste seg å være feil. Men jeg oppdaget at, ja men gubba Noah, pastoren har jo peil på det overnaturlige, på det åndelige. For at det skjønte jo jeg mer og mer at det var ikke alle I kirken som hadde, snarere tvert imot. Ja, det var ikke pent sagt, men I hvert fall. Så da tenkte jeg, nå får jeg bare se og komme mange år. Jeg hadde ikke tenkt å slutte I kirken, men jeg kjente jo mange der, og det var liksom sånn. Jeg hadde jo meldt meg inn og sånn. Men jeg gikk av gårde til denne pinseforsamling på en søndag da, og etter prekten tok jeg pastoren for meg og sa, jeg må bli døpt. Skal du bli pinsevenn hos oss? Nei, jeg skal bare bli døpt. Ja, det var ikke sånn det var, fikk jeg vite da. Det visste jo ikke jeg noe om. Men det var ikke sånn det var. Men jeg hadde fått det så kraftig fra Herren, så jeg kostet på meg, det har jeg ledd mye av. Jeg sa til pastoren, be over det, sa jeg. Ja, det har jeg ledd av senere. Men bare at han gjorde det. Så det ble til at de faktisk døpte meg uten at jeg automatisk ble medlem. Og så jeg har tungt for det. Jeg var 40 år når jeg ble frelst. Altså, det tok 40 år. Og så tok det 4 år før jeg så dåpen. Og så tok det 4 år til før jeg fikk flyttet begge bena over I pinsebevegelsen. Da. Men altså, det gikk den riktige veien. Det gjorde det. Og jeg ble tatt veldig godt imot der. Det må jeg bare si. Jeg ble tatt veldig godt imot, og jeg ble fostret, og jeg ble, ja, de tok seg av meg. Og etter hvert så begynte jeg å vitne litt, og etter hvert begynte jeg å forkynne litt på sånn formiddagstreff. Og jeg virkelig ble fostret, det sånn. Etter en del år så kjente jeg det at, nei, kallet å forkynne Guds ord. Så... ja, jeg hadde vel vært frelst I 20 år eller noe sånt da moren min hadde Alzheimer faktisk og plutselig begynte hun å gå ut om natten og fant ikke veien hjem og så var det fullt på alle sykehjem og jeg, mannen min og jeg hadde forberedt oss på at vi kanskje skulle ta henne til oss og Herren sa at jeg skulle ha henne et år og I løpet av det og det var et lærerikt år for å si det mildt Altså, vi hørte jo Vidar snakket om Guds langmodighet, og for meg så ble det I hvert fall en skikkelig opplæring I tålmodighet da. Men da måtte jeg gradvis legge ned praksisen min, ettersom hun ble dårligere og dårligere. Da hun kom på, og det Gud sa, det blir et år. Men andre kristne sa, du må ikke finne på å ta en... Når de hører kommunen at du I helsevesenet, så får du det aldri inn på noen verdens ting. Men Gud hadde sagt et år, og det var et år og 14 dager, så viste det seg at et sånt dagsenter hun hadde vært innom så vidt lite grann, den var gjort om til en spesialavdeling for demente, og de 7 plasser var belagt, og så sto hennes plass åpen.
Det var bare rød løper. Jeg tenkte, herre, sånn er Gud, sånn er Gud, sånn er Gud. Og da var jeg fri og frank, kan du si. Og da begynte jeg å forkynne på full tid. Før jeg gir meg, så vil jeg... Ja, for det første så er det dette. Jeg må ta det også. Jeg får lov til å ta det. Jeg skal bare prøve å være kort da. Altså, vi vet jo at det står at du og hele ditt hus skal bli frelst. Og jeg fikk en påminnelse om det i dag, da jeg hørte forkynnelse. Altså, jeg ble minnet om dette med den skarlagensrøde snoren. Fordi at det, hele familien til Rahab ble frelst. Det var ikke bare henne, det var hele familien. Jeg fikk en veldig sånn. Men... Så når jeg hadde vært frelst en tid da, så skjønte jo jeg, hvorfor skulle akkurat jeg få se det? Hvorfor skulle jeg få åpenbaringen om Jesus? Hvorfor skulle jeg få ta imot og bli et Guds barn? Den eneste i familien, ingen andre i familien. Og så skjønte jeg en ting til, noen må ha bedt. Noen må ha bedt. Og det var det. Jeg tenkte meg godt om, og så, altså, barnedåp og barnedåp, vi vet at det er ikke der det ligger, vi vet at det er en forførelse som kan holde masse mennesker unna og det å ta imot, det er jo bare sånn, men faktum var at for meg så ble det noe, fordi at hun som bar meg til dåpen, hun var ikke kristen, hun var ikke slekt, men hun var en god venn av familien. Da hun og mannen ble 40 år, så ble de frelst begge to, og jeg pleier å si at han ble så frelst at han ble emissær i Indremisjonen. Slå den! Ja, men de ble så frelst at mine foreldre syntes det ble litt mye av det gode. Mye snakk om sånn. Så jeg hadde ikke kontakt med henne fra før jeg begynte på skolen. Moren min hadde litt kontakt i syklubb, men jeg hadde ikke sett henne. Og jeg visste ikke hvor hun bodde. Jeg tenkte, kan det være hun som har bedt for meg? Kan det være henne? Men jeg hadde ikke frimodighet til å liksom oppsøke og spørre om hvor hun... Nei, det ble ikke noe av. Men så døde hun, og jeg hadde frimodighet til å gå i begravelsen. Jeg hadde frimodighet til å gå i minnesamlingen som da var i Staffelsgate i Oslo. Og jeg hadde frimodighet til å sette meg ved siden av en av døtrene hennes. Jeg forteller dette til oppbyggelse, rett og slett. Trøst og oppbyggelse. Og så reiste den første minnetaleren seg, og så sa han, hun hadde en sterk tjeneste fra den dagen hun ble frelst, og det var forbønnens tjeneste. Og så da snakket han om det, og da han hadde satt seg ned, så dultet jeg borti datteren, og så sa jeg, tror du hun har bedt for meg, for jeg er blitt en kristen. Og da holdt hun bokstavlig talt på fallet av stolen, og hun sa, om hun har bedt for deg, far og mor, hver dag fra de blir frelst, så har de ropt og grått til Gud om at du skulle bli frelst. Virker bønn sånn? I alle fall er jeg blitt et Guds barn, sier jeg. Ingen har tvunget meg. Og så sa hun selvfølgelig, ja, men så synd at hun ikke fikk vite det. Men da hadde jo jeg et lyst øyeblikk, så jeg sa det, at ja, men nå vet hun det. Og jeg tenker på det sånn som, jeg er jo eldgammel og levde faktisk under krigen til og med. Slå den. Ja. Og da var det jo noe som het de hemmelige tjenester. Og da freden kom, så sto disse gutta fram, ikke sant? De som hadde gjemt seg i skogen og som holdt på. Var det dere som tok, liksom? Var det dere som gjorde det og det? Var det dere? Og sånn kjenner jeg det for dette med når vi kommer hjem. Da skal vi få se. Da skal vi få se hva det er blitt av våre bønner. Og da skal vi få møte de som har bedt for oss. Så jeg bare sier det til oppmuntring. Og dere skjønner jo det at jeg har fått en veldig tillit til dette med å be til Gud for våre. Før eller senere blir de frelst. Det er ikke det at vi må få se resultatene. Det er ikke det det gjelder om. Det gjelder menneskesjelers frelse. Det er det det gjelder. Det gjelder menneskesjelers frelse. Så det er bare en kjempeoppmuntring. La oss be for de som enda ikke har fått se, og som enda ikke har fått tatt imot frelsen i Jesus Kristus. Amen.